ser ut som det er flere som er underveis. Thank you.
Nå skal du på han da. Ja. Prøver å ta bilde i bildet. Ja, ja. Kommer fjolingene til slutt. Rianus. Det er den som er svilene her som går til slutt. Ja. Det er det du skal, for da tar du ut.